Men du, det er også noe med at påsken er en spesiell høytid for samene. Det er en absolutt. Det er en høytid hvor alle samer kommer ned til bygden. Er det særlig unge som kommer? Ja, det er særlig unge som kommer. Er det til kirke de kommer? Bare til kirke? Begge deler. Ja, hva er det andre? Så du sier begge deler. Er det fest, er det? Ja, da. Absolutt. Ja, jeg er så glad. Eu não tô aqui mais.